Hjertelig velkommen skal du være til studio direkte her ifra Visjonskaféen i Drammen. Og dette her blir en veldig trivelig kveld. Vi skal ha live musikk med Hans-Erik Groth, så det er jo strålende å ha med en så flott artist som skal følge oss gjennom hele kvelden. Og så skal vi ha spennende gjester i studio. Blant annet så kommer Asle Toje, som har skrevet en veldig spennende bok, Gullbrikkespillet. Og Asle Toje, han er jo da forsker og utenrikspolitisk kommentator, og han er også medlem av Nobelkomiteen. Så det er litt av en kapasitet som vi skal ha med oss her i studio i kveld. Og vi skal blant annet fokusere litt på samfunnsutviklingen i Europa. Og han har også noen spennende fortellinger fra en reise som han tok like før alt ble stengt på grunn av korona. Så det er mange spennende tema her i kveld, så det er bare til å sette seg godt til rette. Og så er vi jo også midt inne i en innsamling, så det er jo kronerulling, og det er jo rett og slett for å holde liv i Visjon Norge. Dette er jo en kanal som når ut med de gode nyhetene til hele Norges land og langt utover landegrensene. Så det er jo så viktig at vi holder denne kanalen på lufta, som er et alternativ til alt det andre. Så hvis du vil være med og støtte, så er det da Svein og Miriam Lindseth som skal lose dere gjennom hvordan dere kan gjøre det. Så har vi jo også boksalg på grunn av at vi har en gjest med en fersk bok. Og så hvis du vil kjøpe en bok i kveld, så sender du inn SMS til 2434 med kode bok. Og husk da navn på boken, og det er Gullbrikke. Så skriver du antall. Og husk navn og adresse, så vi får sendt den til deg. Det går også selvfølgelig an å ringe inn på 32 21 13 13. Men nå skal vi sette over til Kålsenteret, der Svein og Miriam står klar. Fortapt, forlatt, Gud fant meg. All synd han renset bort, og jeg ble fri i skylden. Såret var jeg, men tenk at Jesus eik meg forbi. Jeg takker Gud, jeg takker Gud. Dype av min sjel, jeg takker Gud. Jeg takker Gud, jeg takker Gud. Min takk til ham skal vare livet ut. Jeg gråt og ba om nåde. Gud svarte meg og grep min svake hånd. Han løste livets gåte i sønder Satans sterke bånd. Jeg takker Gud, jeg takker Gud. Fra dypet av min sjel, jeg takker Gud. Jeg takker Gud, jeg takker Gud. Min takk til ham skal vare livet ut. Da alt var trist og håpløst, da ble for meg en håpets stjerne tent. Fra synden ble jeg frikjøpt, og sorgens tid er nu til glede vendt. Jeg takker Gud, jeg takker Gud. Fra dyp av min sjel, jeg takker Gud. Jeg takker Gud, jeg takker Gud. Min takk til ham skal vare livet ut. Jeg takker Gud, jeg takker Gud. Fra dyp av min sjel, jeg takker Gud. Jeg takker Gud, jeg takker Gud. Takk til ham skal vare livet ut. Min takk til ham skal vare livet ut. Min takk til ham skal vare livet ut. Yeah!
Ja, amen får vi si. Min takk til han skal vare livet ut. Det er herlig. Og det er jo det løftet vi har, at uansett hvordan tilstanden er i dette livet, så har vi et evig håp. Og det begynner kanskje enkelt med en frelsesbønn, eller at noe du får høre som liten, og så vil dette her være et frø som vokser i deg, så til slutt ender med at vi får vår lønn i himmelen i evigheten. Så det er for stort til at vi kan fatte. Og det var nettopp det jeg tenkte jeg skulle snakke om i dag. Det er dette her, hvordan Gud svarer på bønn. Ofte er det sånn at vi ber om en løsning på et problem, for eksempel, i våre liv. Og da er det ofte sånn at vi ser for oss at, si for eksempel at vi ber om et nytt hus, så ser vi for oss at Gud skal bare sende oss et hus, eller kanskje noen skal gi oss et hus, eller kanskje vi skal bare plutselig skal vi få 4 millioner på kontoen, så vi har et hus. Men det er jo ikke sånn det fungerer alltid. Det hender selvfølgelig at dette skjer, og vi hører vitnesbyrd om det, om folk som plutselig har fått et hus fra Gud, og så videre. Og dette er jo bare et eksempel. Det er mange forskjellige bønner vi kan ha i våre liv. Det kan handle om å få et barn, eller det kan handle om få bedre økonomi, eller helse, eller utfrielse, eller vi ber for barna våre. I alle fall er det ofte sånn at vi ser for oss at Gud skal svare med en gang med løsningen. Men så er det jo sånn i Guds ord, da, så ser vi det, at det er et mønster, at Gud svarer ofte med å gi oss et såkorn, eller et frø. Og det er også et prinsipp som vi ser virker i denne verden som vi lever i. Og da kan vi ofte kanskje bli mismodige. Si for eksempel at du har sett for deg at Gud skal gi deg et stort, gammelt eiketre. Og så det du får, det er bare en liten nøtt. Et lite frø som kan bli til et tre. Så ser du kanskje ikke hva potensialet i det du allerede har er for noe. Og hvis vi blir mismodige, hvis vi mister håpet, så kan vi gå glipp av den planen som Gud har i våre liv. Og det begynner ofte veldig i det små. Vi kan for eksempel ta som eksempel når Gud skulle løse alle verdens problemer. Hva gjorde han da? Jo, da sendte han et lite frø inn i Marias mage. Og det skulle være løsningen på hele verdens problemer. Og det er helt motsatt av hva vi tenker i denne verden. Vi må ha mest mulig ressurser, vi må ha mest mulig folk, vi må kjenne de rette folka, vi må ha kapasiteter, vi må ha folk som har utdanning, vi må ha sterk økonomi, og så videre. Men Gud, han sendte et frø til en ung jente som ikke var gift engang. Og dette skulle være verdens redning. Så vet vi jo det at dette frøet, det trengte jo selvfølgelig at Maria spiste, sånn at det frøet som skulle bli til Jesusbarnet, det måtte få næring. Og når Jesus var født, så måtte foreldrene beskytte han, gi han mat og fostre han. Men en dag så skulle han vokse opp og bli en voksen mann, og sann Gud og sant menneske, så skulle han ta på seg all verdens synd, og på den måten løse alle verdens problemer. For det som gjorde at djevelen hersket over denne planeten, det var synden. Det kan han fortsatt gjøre der vi slipper synden til. Men med Jesu korsdød så gjorde han makten til intet. Han stilte fram myndighetene til spott og spe. Og dette begynte altså bare med at Gud sendte et frø. Og sånn gjør han det også i våre liv. Så bare, jeg skal lese et ord som står her i Zakaria 4, der det handler om å bygge tempelet, så står det i, vi kan lese fra Zakaria 4, vers 8. Og Herrens ord kom til meg, og det lød så. Serubabes hender har grunnlagt dette huset, og hans hender skal fullføre det. Og du skal kjenne at Herren, herskarenes Gud, har sendt meg til dere. For hvem har foraktet den lille begynnelsens dag? Og det er der det ligger en sånn nøkkel. Du skal ikke forakte det lille du har. Og
Vi kan jo for eksempel ta et eksempel med denne her enken som dere kjenner til fra 2. kongebok 4. Hadde bare gitt opp alt Elisha hadde fått fra Gud, at han skulle gå til henne, så skulle hun forsørge han. Men hun hadde jo ingenting, det var hungersnød i landet. Og eneste hun var tenkt til, det var å spise sitt siste måltid, og bare legge seg ned, og bare, nå kommer en som han stod i gjeld til, og vil ta begge sønnene mine til treller. Altså, hun skulle måtte selge sønnene sine. Og Elisha sa til henne, altså Guds profet, hva kan jeg gjøre for deg? Si meg, hva har du i huset? Hun svarte, din tjenestekvinne har ikke annet i huset enn en krukke med salveolje. Og så vet vi det at denne her oljen, den bare, det som hun tenkte var bare så bittelite, det gjorde Gud til at det varte og rakk. Og hun gikk til alle naboene sine og samlet inn kar som hun skulle fylle denne oljen i. Fordi hun trodde på Guds ord, at det lille hun hadde, det skulle bli til mye. Det skulle multiplisere seg, det skulle mangedoble seg, og det skulle bli til velsignelse. Og hun kunne leve av dette her. Hun fikk betalt all gjelden sin ved å selge den oljen som Gud ga henne. Men tenk hvis hun skulle tenkt, nei, jeg kan ikke gå og låne kar av alle sammen. Jeg har allerede så masse gjeld, og det kan, jeg kan ikke sette meg i gjeld til enda flere. Kanskje oljen hadde stoppet opp, men hun ringeakter ikke den spede begynnelsens dag. Når profetordet kom til henne, så tok hun imot det. Og det som vi legger merke til her, det er en sånn nøkkelsetning som Gud også ofte sier til oss. Si meg, hva har du i huset? Kanskje du allerede har nøkkelen til løsningen på alle dine problemer? For Gud, han har allerede lagt det ned i oss, det som vi trenger. Og kanskje det er en idé du har, kanskje det er en tanke du har, kanskje noe du skal realisere, som Gud har gitt som et såkorn inni deg, som gjør at du kan gjøre storverker, så ikke du hadde sett for deg, for Gud gir deg en idé. Og sånn er det også, sånn er det med økonomi også. Kanskje vi tenker at Gud skal bare, vi ber om at Gud, kjære Gud, kanskje du løser alle disse problemene for meg, kan ikke du bare slette all gjelden min, og så videre. Men så gir han deg kanskje noe lite, og så tenker du, ja, men dette er ikke nok. Dette her løser jo ikke de problemene jeg har. Men kanskje er det et såkorn du har fått. Kanskje det er et såkorn som du skal så inn i god jord, og så vil du høste den velsignelsen som du trenger. Kanskje du skal gi inn i Guds rike, kanskje du skal gi til Visjon Norge i kveld, som vi vet er god jord, fordi at sjela blir frelst, og fordi at vi går ut med Guds ord. Fordi at Gud har gjort det som et åndelig prinsipp, at det vi sår, det høster vi. Og det kan vi også lese i Galaterbrevet. Så står det, hvis vi leser fra Galaterne kapittel 6 og vers 7, så står det, far ikke vil, Gud lar seg ikke spotte. Det et menneske sår, det skal han også høste. Den som sår i sitt kjød skal høste fordervelse av kjødet, men den som sår i ånden skal høste evig liv av ånden. Så det som du tenker at du trenger, det har du kanskje allerede, det lille såkornet som skal til. Og kanskje det er et steg i tro du skal ta. Kanskje har Gud talt til deg at han har et kall i ditt liv. Kanskje han har en idé om en bedrift du skal starte, eller kanskje han vil at du skal reise ut som misjonær, eller kanskje det ser vanskelig ut i disse koronatider. Men det er alltid noe du kan gjøre. Hvis Gud har talt til deg, så skal du bare tro på det ordet, holde fast på det ordet, be det fram, ikke la deg bli mismodig av negative tanker, for det er det som er djevelens sterkeste våpen mot oss. Det er mismot, negative tanker, det går ikke likevel, det er ikke så viktig, dette kan vente. Men nei, sånn skal vi ikke tenke. Hvis Gud har gitt deg noe, så skal du gå på det og handle i dag, fordi at det kommer en natt og ingen kan arbeide. Og vi kan jo ta et eksempel, det som vi har opplevd nå med alt dette koronagreiene. Hvem skulle tro at det plutselig var det umulig å reise rundt omkring? Det er et eksempel som viser oss at vi vet aldri hvordan morgendagen blir. Derfor så skal vi arbeide i dag, for vi vet aldri hva tid vi får. Så vi bare oppmuntrer deg i dag. Hvis du har et kall fra Gud, hvis du har noe du kjenner på og du burde gjort, så gjør det i dag. Ikke vent, ikke utsett det. Og du som sitter og har et bønnesvar du lengter etter, du har et problem som er så stort at ikke du ser ende på det, prøv
og legg vekk alle de negative tankene. Prøv å søke Gud. For Gud, han blir ikke deprimert. Han blir ikke mismodig. Han blir ikke lammet av frykt. Og den samme ånden som bodde i Jesus, den hellige ånd, han bor også i deg når du har tatt imot Jesus. Og derfor så vil han gi deg den samme moten, den samme inspirasjonen, den samme kraften og kreativiteten som hele denne verden ble skapt med, den bor i deg. Og det vil si at selv om ikke du ser løsningen på dine problemer, så kan du kjenne at Gud gir deg et håp, og så kan du begynne å gå med det som Gud har gitt deg. Og så skal du bare se at vi skal ikke ringeakte den spede begynnelsens dag, men vi skal bare gå med det som Gud har gitt oss. Og så en dag så skal det bli synlig hva Gud har tenkt. Så bare følg med oss videre i kveld. Gud velsigne deg som ser på. Så bare ber vi om at Gud skal bare åpne øynene dine, så du ser det som ligger foran deg, det som du kanskje ikke har tenkt på engang, så du har i huset allerede, altså du allerede har mulighet til å gjøre. Kanskje et såkorn du skal så inn, det er for lite til å løse ditt problem, men det er nok til å være et såkorn. Så bare sett ditt håp til Gud, og ditt håp vil ikke bli til skamme når du stoler på han i Jesu navn. Been searching for so long, can't explain why I carry on. I'm longing for peace in my heart, and I know I'm on my way. Searching all my life, looking for peace for my restless heart, looking for answers no one could give, but I know I'm on my way. I'm on my way.
Ja, det var jo herlig live musikk her med Hans-Erik Groth. Og nå har vi fått besøk her i studio. Og det er da Asle Tøye som har kommet. Hjertelig velkommen til deg, Asle. Takk for at jeg fikk komme. Ja, så hyggelig. Og du er forsker og utenrikspolitisk kommentator. Det stemmer. Og medlem av Nobelkomiteen. Ja, for mine synder. Ja. Og du er jo en veldig spennende person som kan mye om mange ting. Og du er jo stadig også å se på NRK og TV 2 også. Ja, jeg forsøker å bidra med det jeg kan. Ja. Og du er ikke blant de mest politisk korrekte stemmene. Jeg vet ikke helt, for det sies om meg, men så jeg synes jo at jeg veldig mainstream. Ja, altså, det synes jeg også. Men vi hører så mange røster som går i flokk, og du tør å si det du mener, selv om du også er på de samme plattformene som andre høytstående samfunnskommentatorer da. Du vet det at hvis du er hyggelig og behandler andre mennesker sånn som du selv ønsker å bli behandlet, så blir du også likt, og det viser seg at folk tåler jo å høre ting de er uenige i eller kanskje ikke hadde tenkt over, så lenge ting blir sagt på en vennlig og hyggelig og etterrettelig måte. Mm. Ja, og så er du jo her i dag fordi at du har nettopp skrevet en bok. Det har jeg. Gullbrikkespillet. Det stemmer. Og jeg tenker at vi må bare få sagt det at den kan folk få kjøpe her i kveld. Så hvis du, nå skal vi fortelle selvfølgelig litt mer om innholdet i boken, men hvis du allerede tenker at den vil jeg ha, for du kjenner kanskje til Asle Tøye fra før, så skal du bare sende en SMS til 2434 med kodeord bok, og da er navnet på boken Gullbrikke, og antall, kanskje du vil ha flere, kanskje du tenker at dette er en flott julegave, og husk navn og adresse, så kan du også ringe inn til callcentervakterne på 32 21 13 13. Hvorfor har du skrevet denne boken, og Asle Tøye? Hva var bakgrunnen for at du ville skrive en gullbrikkespillet? Takk for at du stiller meg det spørsmålet. Det er nesten ingen som har stilt meg det spørsmålet. Saken er det at det tiåret som ligger bak oss, tiåret mellom 2010 og 2020, er et av de viktigste tiårene i nyere historie. Det er et av de mest turbulente tiårene siden 1930-tallet. Det er så mye som har endret seg. Vi er ikke de samme som det vi var for bare 10 år siden. Teknologien, den økonomiske utviklingen, endeløse politiske kriser, har skapt et annet Europa, og et Europa som kanskje på mange måter er mindre stabilt enn det som vi arvet. Og da tenker du blant annet på at vi har hatt en massiv innvandring som kanskje endrer samfunnet vårt ganske raskt. Innvandring er en sånn merkelig sak på grunn av at det er et saksfelt som tar opp i seg så veldig mye. Kanskje du kan si at i politikken så ser du som at alt handler om innvandring, unntatt innvandring, og innvandring handler om noe annet. Innvandring er den saken som har avfødt en ny politisk høyreside i Europa. Enkelte av oss gjerne vil kanskje huske at det var en sånn tid da de konservative var gamle mennesker med grått hår og perleøredobber. De konservative er ikke gamle og har ikke grått hår eller perleøredobber lenger. De har blitt en politisk kraft i mange europeiske land, også i dette landet, som har overtatt opposisjonsrollen som tidligere tilhørte venstresiden i politikken. Og det handler mye om innvandring. Og innvandring, kanskje det ikke er så kontroversielt, eller ikke i alle fall så overraskende, at masseinnvandring inn i en region i økonomisk krise ville være kontroversielt. Og lenge så var det slik at de som ikke ønsket åpne grenser ble bare marginalisert og skjøvet ut av ordskiftet. Det var der man satte inn innsatsen på å finne ut hvem som skulle utdefineres. Og nå betaler mange politiske partier prisen for dette. Jeg tror at noe av grunnen til at arbeiderpartiene i Europa, det er ikke bare i Norge at Arbeiderpartiet sliter, de sliter omtrent alle land, har mye å gjøre med innvandringsspørsmålet. Men det handler også om noe mye større. Det handler om at våre samfunn har endret seg ekstremt fort. De gamle fellesskapene synes å oppløses. De gruppene som tidligere var selve grasrota, ryggraden i nasjonen, mange føler at de ikke lenger er så viktige, og mange føler at politikerne ikke lytter til dem lenger. Hva tenker du da på spesifikt når du sier at disse gamle institusjonene har blitt oppløst? Hvilke ting tenker du på da?
Nei, saken er det at med europeisk integrasjon og globalisering så har parlamentene blitt tømt for makt, samtidig som at de har vært veldig lite ivrige på å innrømme dette. Og resultatet er at veldig mange av de spørsmålene som vi diskuterer i ordskiftet er spørsmål som Stortinget egentlig ikke har stor innflytelse over lenger. Hvem tenker du da er det som egentlig tar avgjørelsene? Ja, du, det er det store spørsmålet. I gullbrikkespillet så drar jeg til Davos, til Davos-toppmøte, for å møte da elitene. For da, så det, på NRK så sier de at vi er nå her i Davos, hvor verdens mektige kommer sammen. Og så tenkte jeg, jeg får ta så gå og se på dette da. Det var en selvsom opplevelse. Det er en sånn merkelig blanding av kongelige kjendiser og milliardærer som kommer sammen for å diskutere en agenda som minner veldig mye om SVs partiprogram. De er ultra-idealistiske og veldig rike. Så du tenker rett og slett at makten er flyttet ut fra det nasjonale til det overnasjonale? Nei, det ser ut som at makten har fordampet. Politikerne tror at pengefolkene har makten, men pengefolkene vet at de er underlagt markedskreftene. Det er jo ikke de som bestemmer. Journalistene tror også at det er kapitalistene som har makten, men det er ikke det. Og kjendisene virrer rundt og har meninger om ting som de stort sett ikke forstår. Men vil det si at makten er blitt pulverisert, eller har han bare... Det har foregått en pulverisering av makten i globaliseringen. Staten har blitt mindre mektig, og de fellesskapene som ga trygge rammer for menneskers liv, synes nå mindre trygge. Bare se på koronakrisen. Hvem kunne forutsett at vi skulle leve slik nå, i 2020? Det er nå nesten et år med nedstengning. Men det er jo ikke så lenge siden den forrige store krisen, da var det eurokrisen, og etter det så var den kjempestore migrasjonskrisen. Krisene synes å komme tettere og tettere og tettere og tettere, og det skaper en uro blant mange, og det er en av de tingene som jeg sporer i denne boken. Og nå snakker vi jo egentlig veldig om de store linjene, men hvordan tror du enkeltmennesket opplever disse her endringene på kroppen? Det kommer veldig an på hvor du er i samfunnet. En gang så var det sånn at vi tenkte at politikken var høyre og venstre. Det var arbeid mot kapital, arbeidstakere mot arbeidsgivere. Sånn er det ikke lenger i det hele tatt. Hvis det nye, det Europa som kommer ut av 2010-årene, ut i 2020, så ser vi en underklasse som utgjøres av innvandrere, den gamle arbeiderklassen, og et prekariat av universitetsutdannede løsarbeidere som tror at de tilhører middelklassen, men hvis du ser på lønnsslippen dem, så er de definitivt arbeiderklasse. Mange av dem er journalister. Over dem så har middelklassen brutt i to, mellom en rotfast middelklasse som er nasjonal, og som er bundet opp i de gamle fellesskapene, i kirkesamfunn, i nasjonen, i kjernefamilien, i idrettslag, alle disse tingene som gir livet mening og holder oss på plass, og en mer globalisert middelklasse som har et globalt perspektiv, og som kanskje gir seg utslag i sånne ting som at demonstrasjoner i Amerika virker mye nærmere enn demonstrasjoner i Bergen, fordi NRK er i Oslo, så de dekker det ikke. Nei. Og disse tingene kan folk lese om hvis de kjøper boken din. Ja, nå høres det ut som at dette er en fryktelig høytravende bok. Boka er 12 reisebrev fra 12 ulike europeiske land. Der jeg snakker om disse store trendene, og reiser rundt og snakker med vanlige folk. Ikke bare vanlige folk. Jeg snakker, dette her er intervjuer med alle fra pornostjernen til erkebiskoppen. Fra borgerkrigeren til borgermesteren. Ja. For jeg tror at skal du forstå hva som beveger seg i et samfunn, så må du snakke med folk, og Gud ga oss to ører og en munn. Og det er kanskje et tegn på at man burde lytte dobbelt så mye som det man snakker. Nå snakker jeg mye da. Men hva håper du at folk skal få ut av boken din? Hva ønsker du å oppnå at leserne skal tenke, eller endre måten de tenker på? Jeg tror at denne boken kan være en måte å kanskje bedre forstå ting som mange går og føler på, men som de ikke helt vet hvordan de skal forholde seg til. Mange føler at mediene ikke representerer virkeligheten på en god måte, eller at de analysene som de leser i avisene ikke stemmer helt overens med hvordan de selv opplever verdens gang.
Og denne boken forsøker å være så oppdatert som overhodet mulig, og forsøker å snakke om de store spørsmålene, men fra synspunktet til vanlige mennesker som vil leve vanlige liv rundt omkring i Europa. Så det er høyt og intellektuelt, men samtidig veldig nedpå. Det er det du egentlig sier. Jeg forsøker å snike alt det intellektuelle inn. Ja. Dette er skrevet for folk flest. Ja, fantastisk. Og dette skal vi høre masse mer om. Men nå må vi en tur ute på kålsenteret, der Miriam og Svein står og tripper. Dag Arne Saltnes, en god venn av meg, han spilte en sang som jeg syntes var så vakker. Jeg spurte hvem er som har lagd den. Det var han Åge igjen, Åge Samuelsen. Jeg har lyst til å ta den. Ensam med ett sönderknust hjärte, full av sorg, full av smärte, kom jag till hamn. Vem kan detta under väl glömma, då jag hörte hans stämme. Det var Guds lamm. Jag kan aldrig beskriva med fattiga ord vad han har gjort för mig här på denna jord. Han har lovet fördriva allt ont från min själ. En mig möter allt gör han väl. Nåde han har skänket mig livet, överflod har han givet, jag fattar det ej. Strömmar välsignelse flyter var en dag den jag nyter här på min väg. Jag kan aldrig beskriva med fattiga ord vad han har gjort för mig här på denna jord. Han har fördriva allt ont från min själ. Var en mig möter allt gör han väl. Jag kan aldrig beskriva med fattiga ord vad han har gjort för mig här på denna jord. Han har lovet fördriva allt ont från min väg. Var en mig möter allt gör han väl. Ja, nydelig musikk der i live her. Så det er jo, vi er jo så velsignet som har live musikk. Det er ikke alltid det sånn på Studio Direkte. Og vi har besøk her av Asle Tøye, som har skrevet boken Gullbrikkespillet. Hvis ikke man har sikret seg den boken allerede, så må du bare skynde deg og ringe inn. Og du kan også sende sms til 2434. Da merker du den med kodeord bok. Og så navn på boken Gullbrikke. Husk hvor mange, og skrive hvor mange du skal ha, og navn og adresse. Det er en veldig spennende bok. Veldig tidsaktuell. Og Asle Tøye, han er jo en intellektuell kapasitet, og han er en som taler der andre tider og setter ord på mange av de tingene, så vi kanskje kan føle på har endret seg på en måte som vi ikke helt skjønner hvorfor. Og hvis du tenker på de tankene der, hva er det som skjer med samfunnet vårt, hva som skjer med Europa, da skal du ta og lese den boken der, Gullbrikkespillet. Asle, jeg hadde lyst til å ta opp en av de tingene du skriver om i boken, noe av det siste du skriver om. Det er 3 dager i Bysants. Ja, det er spennende. Ja. Fordi
Ofte så får man inntrykk i akademia om at kristendommen er en døende religion. Kirkeoppmøtet faller ikke bare protestantiske menigheter, men også blant katolikkene. Og ofte så føler man at det går kanskje litt an i feil retning for kirken. Men ikke for de ortodoxe. I de ortodoxe kirkene så er kirkeoppmøtet voksne, og det har veldig mye å gjøre med et hemmelig sted som nesten ingen har hørt om, Athosfjellet. Hvor ligger Athosfjellet? Athosfjellet er en landfinger som stikker ut fra oppan til Thessaloniki i Grekenland. Og legenden, historien, sier at Jomfru Maria var på reise med skip, skulle til Kreta for å besøke Lazarus, og led skipsbrudd på Athos, og gikk i vasset i land på Athos, og ble slått av stedets skjønnhet, og ba vår Herre om at dette måtte være hennes alene. Og siden den gang har ingenting av hunnkjønn vært tillatt på Athos, sier legenden. Og siden den gang så har man bygd 20 klostre. Og disse klostrene, det er litt annerledes enn protestanter. De har sin legitimitet i at de praktiserer kristendommen på samme måte som Jesus Kristus og de 12 disiplene. Men du var selv på dette her Athosfjellet. Hvor tid var det du reiste hit? Det var for et år siden. Det er ikke så enkelt som det du skal tro. Du må få et diamantirion, et visum. Okay. Og protestanter er velkomne. Vi blir tatt veldig godt imot av de ortodoxe. Katolikker var ikke så populære. Faktisk så, jeg lurte veldig, for jeg hadde med en god venn av meg, og han hadde på seg røde sko, og så vi at munkene stirret hatsk på han. Og så spurte vi til slutt, hva er feil? Og så sa han, ja, men kardinalene har røde sko. De trodde at det på en eller annen måte var et signal, det var det åpenbart ikke. Men der fikk jeg oppleve hvordan klosterlivet var. Hvordan klosterlivet i middelalderen var. Der står man opp 4 om morgenen og ber i 3 timer før frokost. Og gudstjenesten er akkurat den samme som det den var på 300-tallet, da dette klosteret hvor jeg tilbrakte min tid ble grunnlagt. Hvordan var det du fikk kjennskap til dette stedet her? Det var en god venn av meg som heter Christian Lysvåg, som er en filosof som fortalte meg om det. Jeg er personlig kristen, mens det er ikke han. Så for meg så var det noe som var litt sånn spennende og litt annerledes. Og jeg må si at det var en fantastisk opplevelse. Vi reiste ned til et kloster som heter Iveron, som ligger ved den stranden hvor Jomfru Maria gikk i land. Og i Iveron så har de noen av de største bokskattene som finnes i denne verden. Noen av de eldste manuskriptene. Og etter middag så vandret jeg rundt. Jeg har veldig sånn rastløs. Og så møtte jeg bibliotekaren. Og så inviterte han meg inn i biblioteket. Og så begynte vi å diskutere kristne spørsmål, som han jo ofte gjør. Mm. Og så blir han litt opprømt, og så sier han, nei, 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 la meg vise deg. Og så trekker han fram en bibel. Den veien var 20 kilo. Legger ned. Dette er en utgave av det nye testamentet fra år 1044. Oi. Det finnes ikke noe dokument på norsk som er så gammelt. Og jeg kan si deg at selv om dette var skrevet på gresk, som jeg ikke kan lese, så kjente jeg nakkehårene reise seg da jeg holdt denne boken. Og han bladde opp og til denne passasjen som ortodoxe og katolikker er så gyselig uenige om. Det store skismaet, ikke sant? Ja. Og så fingeren ned i teksten og sier, hvor står det at den hellige ånd springer ut fra Kristus? Den hellige ånd springer ut fra vår Herre. Mm. Og det er jo det, den ortodoxe perspektivet på dette. Jeg selv, dette går litt an over hodet på meg, jeg har ingen teologisk skolering, men det var et fantastisk øyeblikk i mitt liv i alle fall. Og så da er de på en måte opptatt fortsatt av det som skjedde rundt år 1050, da det store skisma delte de ortodoxe og katolikkerne, og så har de beholdt det, på en måte tatt vare på den kristenarven som var fra de første kristne. Det er deres legitimitet. Mm. Den ortodoxe kirkes legitimitet ligger ikke at den er i tiden og at den har progressive synspunkter på homofilt ekteskap eller hva det måtte være. Mm. Hele deres legitimitet ligger i at de vokter den kristne tradisjonen. Ja. Og det er de seg veldig bevisst. Og det er jo fascinerende å prate med munkene, for de lever munkeliv. De levde
8 timer til søvn, 8 timer til bønn og 8 timer til arbeid. Det ikke noen elektrisitet eller moderne ting. Man lever på den måten man levde i middelalderen. De kler seg svart, for de anser seg for å være Guds krigere. De kjemper for menneskehetens sjel, og for alltid så synger de Kyrie eleison, Kristi eleison. Vår Herre miskunne deg over oss. Hva slags atmosfære var det på et sånt veldig spesielt sted som dette her? Jeg tror at enkelte ville synes det var veldig rart. For meg så var det nesten var en sånn merkelig følelse av å komme hjem. Jeg likte klosterlivet veldig godt. Det har vel kanskje noe å gjøre med at jeg har 3 gærne unger hjemme. Så stillheten var deilig. Og det var jeg kom i kontakt med min egen tro på en annen måte. Jeg har et prinsipp om at jeg ønsker alle kristne menigheter godt, og det gleder meg å se at de ortodokse har vind i seilene, og at unge mennesker trekkes til Athos for å hente en gnist av den gamle flammen og ta med seg hjem til sine kirker. Vi har ikke noe sånt protestantene, og det er vanskelig for oss å forstå, men vi kan verdsette det. Så det vi kan lære av, det er jo denne her tiden som de bruker på å be til Gud og være stille, kontemplasjon og alt det her. Det har vi kanskje mistet litt i våre travle tider med iPader og iPhoner og datamaskiner og masse tidsklemme. Jeg vet ikke om det er tidsklemme. Jeg tror at vi alle sammen har fått nesten en sånn form for ADHD, at vi ikke... at vi klarer ikke å holde oppmerksomheten på noen ting mer enn et par minutter. Vi må underholdes. Og sånn er ikke livet på Athos i det hele tatt. Der går ting meget sakte. Samtaler går sakte. Men det gir også folk muligheten til å tenke før de åpner munnen. Den munken som jeg hadde mest til å gjøre med, Krysostom. Fader Krysostom er utdannet teolog, som er uvanlig for munkene. Han er prest. Og det å diskutere religionen han var fantastisk interessant. Men det er et stort ting, og det er at de bryr seg ikke om hvem som er president, og de bryr seg ikke om hvem som vant krigen. Det de bryr seg om er tapet av Konstantinopel. Det er det de aldri kan glemme. At Hagia Sofia, deres katedral, nå er en moské, er det de aldri kan glemme. Og det er noen ting som... Jeg ante ikke at dette var så viktig for de ortodokse, men i alle klostrene så er da Hagia Sofia er på veggen, og denne drømmen om at det igjen skal bli en kirke er noe som forbinder alle de ortodokse menighetene. Så det var en fantastisk opplevelse, og jeg forsøker å skrive både morsomt og forholdsvis engasjerende om det, hvis jeg klarte det. Jeg håper det. Og det var rundt 20 kloster som holder til oppe her? Det er 20 kloster. Fra forskjellige ortodokse... Alle de ortodokse kirkene har sitt eget kloster, så du har serbiske, du har makedonske, du har bulgarske, du har russisk ortodokse, ukrainsk ortodokse, klostere, men de fleste av dem er jo gresk ortodokse. Og der er det veldig mye bønn. Hva er det de ber om på dette fjellet? De ber om at vår Herre, de ber for vår sjel. De ber for menneskeheten i møte med Gud. De ortodoxe har så visst ikke avskaffet djevelen, og de ruster seg til kamp mot djevelen gjennom askese. Maten på Athos er ikke veldig lekker, men maten er god nok. Jeg hadde ikke noen problemer i det hele tatt, men det var noen av de andre nordmennene vi var 4 som nok var litt skuffede at etter 4 timer med bønn så fikk vi frokost som bestod av bønner i olje. Ja. Og det var det. Så det er på en måte det åndelige som betyr noe. Dette er ikke feinsmekkere. Dette er et åndelig fellesskap av munker. Jeg visste ikke at et sånt sted fantes. Så for meg så var det som en unik mulighet til å besøke middelalderen. Og gå nedover stier som er slitt blanke av munkeføtter. Det er ingen biler på Athos. Alt sammen er eldgammelt. Og saktegående. Når solen går ned, så blir det mørkt. Så midt i et Europa som du beskriver i Gullbrikkespillet, som er i store endringer, så fant du da et lite sted der tiden har stått stille? Der tiden har stått stille, og det som er... jeg synes at... for meg så var det et sjokk at... for vi tenker hele tiden at hvordan skal vi forholde oss til denne seneste utviklingen? Hvor står vi i forhold til det? Hva mener jeg om det?
Mens Atos har ikke forandret seg i det hele tatt. De tar ikke stilling til den type ting. Og der igjennom ligger deres appell. Det er nettopp det gamle, det originale, det ortodoxe, som appellerer til unge mennesker nå, i en tid som er så omskiftelig, underholdning og støy, kan du finne alle steder. Men i disse basilikaene, så får du en følelse av kanskje et bånd tilbake til Jesus Kristus og de 12 disiplene. Kanskje en pust av noen ting som er gammelt og mystisk og uforståelig. Noen ting som kanskje du ikke skal prøve å forstå. Og det er ortodoksien. For meg så var det en fantastisk ny oppdagelse. Jeg har ikke tenkt å konvertere, men for meg så var det en fantastisk opplevelse som jeg skriver om i boka. Ja. Veldig fascinerende. Og har du ikke bestilt boken enda, så har du muligheter nå i kveld. Da ringer du inn på 32 21 13 13 og sier hvor mange eksemplarer du ønsker deg. Du kan også sende inn SMS til 24 34 med kodeord bok. Husk å skrive navn på boken, som er da gullbrikke, pluss antallet du vil ha, og navn og adresse. Og da skal vi ha oss en tur ut på kålsenteret, der Miriam og Svein har oppdateringer. Ja, nydelig musikk der ifra Solveig Graf og Ragnhild Angell, som er jo da kollegaer her i Visjon Norge. Og vi har besøk her av Asle Toje, som er jo da forsker, utenrikspolitisk kommentator og medlem av Nobelkomiteen, og du sitter jo her med en fantastisk bok. Så vi må jo minne da seerne om at de har mulighet til å kjøpe denne boken i kveld. Den kan du kjøpe ved å sende, ikke inn til den som står på skjermen der nå, men du kan sende inn til Visjon. Du kan sende i stedet for, så kan du sende SMS til 2434 med kodeord bok. Der fikk vi det opp, ja. Og så antallet du skal ha av den boken, og navn og adresse. Dette er en fantastisk julegave, og handler blant annet om de store endringene som har skjedd i Europa. Og det er en reise da, som forfatteren har tatt rundt om i Europa, og virkelig setter ord på det som skjer, og kan også analysere litt. Og det er jo litt spennende, for vi kanskje vi bare får rapportene i media, men det er jo interessant å gå litt inn i analysene av hva og hvorfor ting skjer. Og Asle, du var blant annet i London. Det var jeg. Og der har det jo skjedd veldig masse de siste årene. Hvordan opplever du London utifra dette perspektivet? London er den moderne metropolis. London er en by hvor den opprinnelige befolkningen, engelskmennene, er nå i undertall. Ja. Mindre enn halvparten av Londons befolkning er hvite engelskmenn. Enorm innvandring, og mange, mange hundre tusen, sannsynligvis millioner av illegale innvandrere. Og i stedet for å dra og se på Tower Bridge og Houses of Parliament, sånn som man ofte gjør når man drar til London, så dro jeg til en bydel som heter Ilford. Ilford er en bydel som tilsynelatende er engelsk, men ikke i praksis. Husene er engelske, men befolkningen er en annen. Befolkningen er overveiende pakistanere, afghanere, polakere og rumenere. Det er en ganske fattigslig, ganske trist bydel. Og der så fikk jeg liksom et møte med noen ting som vi ofte glemmer når man snakker om innvandrere. Den utbyttingen som foregår i moderne Europa. Jeg traff en ung mann. Jeg er veldig opptatt av sånn forfallende hus og sånn, så jeg gikk i en park og så et sånt vakkert, gammelt hus som sto og forfalt, og så tenkte jeg, der må jeg titte inn. Jeg klarte ikke å komme meg helt inn, men så var det en ung mann som fulgte etter meg og spurte, hva ville du i huset? Han virket ikke farlig, mer urolig. Mm. Og så spurte jeg, hvorfor spør du? Og så sier han, for jeg bor der. Og så fortalte han meg sin historie. Han hadde kommet fra Romania. Han hadde brukt alle sparepengene sine for å bli sertifisert som bygningsarbeider. Mm. Og så jobbet han så hardt han kunne. Så bodde på et rom med 5 andre mann, sendte alle pengene hjem til familien sin i Romania. Men så en dag så skjedde ikke den neste kontrakten. Neste byggeprosjektet startet ikke. Han ble gående uke etter uke, og så gikk han tom for penger, og så ble han kastet ut av den senga han hadde leid fra bolighaien. Ja. Og så hadde han fått lungebetennelse.
hadde litt annen feber. Han unnskyldte seg og sa liksom at det er vanskelig å holde seg ren når du sover på en våt madrass. Jeg fikk så utrolig vondt av han. Mm. Kallen heter han. Og det er også en del av det. Så han har bare flyttet inn i et sånt falleferdig hus? I et falleferdig hus. Jeg spurte hvorfor drar du ikke tilbake til Romania? For han sa, det er ikke noen jobber i Romania. Det er her jeg må være for å få meg jobb. Og så spør jeg, hvorfor finner du ikke et hospits? Nei, fordi jeg er sist i køen, engelskmennene får plassene før jeg gjør det. Mm. Det er jo ikke sånn at alle fremmedarbeidere har det på den måten, men det er en vanvittig utbyttende økonomi som vi har utviklet i mange europeiske land, der underbetalt utenlandsk arbeidskraft tar jobbene som tidligere ville ha vært utført av våre egne, eller det var en dårlig måte å si det, av engelskmenn. Lønningene har falt i bånd, og det er ingen som bryr seg så veldig mye om disse menneskene. Og disse menneskene har ikke så mange rettigheter, og de har ikke interessegrupper som sier at dette er for ille. Det jeg så var en moderne Dickens-roman av utbytting, der mennesker slites ned, og så går de til grunne. Og det var så det som egentlig høres så flott ut med fri flyt over landegrensene av både arbeidskraft og handel, det har også da en bakside, for at når vi da på en måte ikke trenger de lenger, så føler ikke nasjonen som de jobber i det ansvaret for disse fremmedarbeiderne. Det er et tjenesteproletariat. Europeiske storbyer, byer som Paris, London, Göteborg og London er ikke et sted for middelklassen, det er et sted for de rike. Så og betjent av et stort, fattig tjenesteproletariat som er av innvandrere, som tømmer søpla deres og som kjører bussene, og som bygger de høye bygningene. Og jeg forstår det. Jeg forstår at diskusjonen har blitt sånn som den blitt. Jeg studerte selv i Cambridge. Hvis du er i Cambridge, så er innvandring utelukkende en berikelse. Hvis du skulle ha noen problemer med det, så måtte du jo være rasist. Alle menneskene du møter er smarte, velkledde, artikulerte mennesker som bare beriker livet ditt. Og da får du et visst syn på innvandring. Men når du besøker Ilford, så ser du en helt annen del av dette. Mm. Og Ilford er også et sted som har slitt veldig mye med muslimsk ekstremisme. Den har vært har en av de mest berømte hatmoskeene i Storbritannia, var i Ilford. Og jeg kan forstå hvorfor noe sånt oppstår der. For dette er ikke et samfunn som henger sammen. Det er en gruppe mennesker som omgår hverandre. De angår hverandre, men de omgås ikke hverandre. Og man ser hvordan folk liksom går i sirkler rundt hverandre. Burkene i parken. De polske bygningsarbeiderne med gullkjedene. Kineserne som går og ser for føttene sine der de går. Men det er ikke et samfunn. Det er bare en gruppe mennesker som har blitt kastet sammen. Og som har endt opp der. Og det er ikke engelsk, dette er ikke en integrering som pågår, det er ikke at disse menneskene er på en eller annen sånn en vei til å bli engelskmenn. De er representanter for noen ting annet som har blitt kastet sammen og som lever bare i dette landet. Og det er sikkert greit hvis det er en liten del av befolkningen som er sånn, det vil alltid være sånn, at det er noen som innvandrer som bare ikke finner seg helt rett og som fortsetter sin greie. Jeg tror ikke at de fleste har noe særlig problemer. Men hva hvis det blir mange? Hva hvis det kom en million innvandrere til ditt land, sånn som det gjorde til Tyskland i 2015? Da må man stille disse spørsmålene. Men beskjeden som man fikk var fra mediene og fra akademikerne, fra elitene, om at det var en uakseptabel debatt å ta, fordi deres hode var fullt av det perspektivet som jeg hadde fra Cambridge, om at ja, men dette er jo bare utelukkende en berikelse. Disse menneskene kommer jo aldri til å dra til Ilford. De kommer aldri til å bo på Banks Hotel, som jeg bodde, som er det verste hotellet jeg noensinne har bodd på. Mm. Da bodde jeg da sammen med russiske bygningsarbeidere. En fantastisk antropologisk opplevelse. Men jeg lover deg at verden ser litt annerledes ut, sett nedenifra, enn fra den trygge middelklasse-virkeligheten. For vi får jo ofte høre i Norge, og særlig som kristne, at man skal være nestekjærlige. Og det betyr egentlig i praksis å åpne landegrenser i manges øyne. Tenker du at man er nødt til å åpne landegrenser for å praktisere kristen politikk? Det synes jeg er et veldig merkelig argument.
jeg vil ha meg frabedt at folk som ikke er kristne kommer og belærer meg om kristendommen. Og den som tror at Jesus Kristus sanne budskap var åpne grenser, må ha lest feil bok. Saken er at Gud skal ha sitt, og Cæsar skal ha sitt. Dette er et politisk spørsmål. La oss ikke gjøre det til et religiøst spørsmål. Det er et spørsmål om hvor mange er for mange. Enkelte vil si at enhver innvandrer er for mange. Jeg er ikke der i det hele tatt. Innvandring er naturlig, og det er berikende. Men når det når en sånn skala, som det man opplevde i årene mellom 2010 og 2020, så skaper det ustabilitet i samfunnet. Og det man ser en ustabilitet i veldig mange europeiske samfunn, som også kommer av at mange føler at de ikke blir hørt. Kanskje man kan bruke et sånt bilde om at velgerne skriver på tastaturet, men ordene som dukker opp på skjermen er ikke de ordene de skrev. Nei. Og hvis politikken blir sånn da, at politikken ikke representerer det folk spør etter, men hva enkelte andre mener at de burde etterspørre, så vil mange lure på om, ja, hvem skal se etter meg? Hvorfor er det ingen som lytter til meg? Er det slik at du må ha skyhøy utdannelse for å ha en mening i dette samfunnet? Må du være mektig for å ha en mening i dette samfunnet? Vel, det er ikke en veldig demokratisk måte å se det på. Jeg har lært mye av å reise rundt i Europa. Og en av de tingene jeg har lært er at de fleste er eksperter på de tingene de kan best. Og det er veldig mange ting som jeg har akademisk ballast, men det er veldig mange ting som jeg ikke forstår, for jeg har ikke gått en mil i deres mokasiner. Jeg har ikke den kunnskapen som de har. Og jeg tror at vi burde respektere hverandre mer. Jeg tror at den kunnskapen som en bygningsarbeider har, eller som en lastebilsjåfør har, er verdt å ta med seg. Det er en del av samfunnsveven, og det skal ikke være sånn at en gruppe i samfunnet tar patent på sannheten. Og politikerne, de er valgt inn for å representere folket, så det er et godt poeng. Og kjenner du at disse her tankene her er spennende, og du har lyst til å lese mer og høre mer om dette, så skal du ta og bestille Gullbrikkespillet, som er boken som vi selger her i kveld. Den kjøper du da ved å sende inn på SMS, så kan du sende inn kodeord 24, du kan sende inn til nummer 2434 med kodeord bok. Husk navn på boken, som da er Gullbrikke. Antall, navn og adresse. Og du kan selvfølgelig også ringe inn til callsenteret vårt på 32 21 13 13 og bestille boken Gullbrikkespillet, som da er jo selvfølgelig en veldig flott julegave. Veldig interessant. Og kanskje du trenger litt mer informasjon for å kunne sette ord på de tankene som du har, og kanskje du trenger å lære litt mer om hva som egentlig foregår. Så få med deg denne her boken i kveld. Men nå skal vi ta og sette over til Svein og Miriam, som er klare med nye oppdateringer fra Kålsenteret. Ja, tusen. Og hvilken nåde og miskunnhet at Gud har vist oss sin kjærlighet. Hva Jesus gjorde på Golgata, det ble for verden et evig ja. Hva Jesus gjorde på Golgata, det ble for verden. Hvor er den ånds makt fra Satans hær, som ikke vet de beseiret er? Hver skrøpelighet og hver synd og last, selv dørens lenker på korset brast. Hver sykdom het, og hver synd og last, selv dørens lenker på korset brast. Vi har ei lenger betestet dam,
var syke blinde, for halt og lam. Men vi har Jesus, han vårt svar. Han vant en seier så underbar. Men vi har Jesus, han vårt svar. Han vant en seier så underbar. Den som til Jesus seg vender om, får herlig frelse og legedom. Da blir du bundet med blodets bånd til Fader, Sønn og den hellige ånd. Da blir du bundet med blodets bånd til Fader, Sønn og den hellige. Bare så herlig musikk her i studio i kveld. Og nå skal vi snakke videre om boken som vi har som tema her i kveld, Gullbrikkespillet. Og Asle Tøye, hvorfor valgte du den titelen på boken din? Det skulle vi ikke starte med det spørsmålet. Nei, jeg spøk meg. Gullbrikkespillet er hentet fra det norrøne diktet Vålhusbå. Det er fra den gamle Åsatroa. Vålhusbå handler om Ragnarok, da gudene dør. Og diktet starter med at gudene møtes på Idavollen foran Valhall for å spille gullbrikkespillet. Og så galer en hane over jorda og får svar fra en hane under jorda, og så bryter Ragnarøk løs. Fenrisulven løper løpsk, Midgardsormen slipper halen, og gudene må kjempe, og gudene dør. Og så til sist i diktet så vender en gud Hønir tilbake til Idavollen og finner da disse gullbrikkene som ligger i gresset. Og slik, jeg synes at det er et veldig vakkert bilde, for enhver brytningstid, også den som vi har nå gjennomlevd, etterlater seg mye ødeleggelse, sikkert, men også viktige ting som blir liggende igjen i gresset av ting som vi har arvet og som vi skal ta med oss videre. Og derfor liker jeg det bildet. Og det er også, i boka så skriver jeg 2 kapitler om norsk historie, skriver et kapittel om Ringerike, om den kanskje en av de eldste gårdene i Norge, som heter Ved, urgården Ved, som ble ryddet mellom istidene, og som ved siden av Ved så ligger et av de største gravfeltene i Norge, masse gravhauger fra gammel tid. Og det er på dette området hvor så mye norsk historie ble skapt, for der ligger gårdene hvor stormennene kom fra Olav den Hellige, Harald Hårråde, Skjalg Erlingsson. Og jeg synes det er morsomt å skrive om noen ting som skjedde i tidlig tid, da et nytt folk kom til Norge. Hva betyr det å ha kjennskap til vår historie i forhold til hvordan vi ser på vår nasjon i dag, i forhold til hvem som er i posisjoner, hvem som skal styre landet vårt, og hvordan vi tenker om vår egen makt? Jeg tror at historisk bevissthet er svært viktig. Historien er jo for nasjonen hva hukommelsen er for enkeltmennesket. Og vi bør kjenne vår egen historie, vi bør vite den veien vi har gått. For nå er det, i disse dager, så er det vanlig å si at norsk kultur er liksom ingenting. Det er feil. Norsk kultur er resultat av 10 000 års historie.
tusen år. Vi har levd sammen lenge i dette landet. Og det å vite om, om den veien vi har reist sammen, jeg tror at det gir, foruten å være interessant og spennende, og gjøre bilturer mer interessante når du kjører forbi stedsnavn, så tror jeg også at det gir enkeltmenneske en kontekst for ens eget liv. Av og til så kan vi kanskje bli litt for opptatt av oss selv og tenke at mitt eget liv er så utrolig viktig, og det er det jo for deg. Men du er bare en i en lang, lang rekke mennesker som går tilbake til det aller første mennesket. Og vi nordmenn, vi har levd lenge i dette landet. Og jeg synes at det er veldig interessant at den skriftlige historien i Norge starter jo ikke før langt ut på 400-tallet. Og alt før det ligger i mørket. Og i det mørket så er Ringerike er veldig viktig. Ja. Og så var det jo sånn at Norge var jo ikke alltid en nasjon. Det var jo masse småkonger, og det var delt opp i ulike mindre deler før det ble samlet til et rike. Det stemmer. Og jeg skriver om bygdeborgene. For i Norge så har vi rundt 400 bygdeborger, ofte bygd på knauser, på veldig ulente områder. Det som er spennende er at de ble nesten alle sammen bygd på samme tid. Og rundt år 450 så haler og sleper våre forfedre steinblokker opp på knauser. Hvorfor? Vi vet ikke, men det er nærliggende å tro at dette var mennesker som ville forsvare seg mot en ytre fiende, og sannsynligvis en fiende som fortonte seg som ekstremt skremmende. Og spørsmålet er da om kanskje folkeslag på vandring kom til Norge slik de gjorde over hele Europa, for dette er jo folkevandringstiden. Da stammer vandrere rundt omkring på det europeiske kontinentet. Ved denne urgården ved, så ligger Ormekula, som er en av de flotteste bygdeborgene i Norge. Og vet du hva? De har ikke utgravd en eneste av disse bygdeborgene. Det er de eldste norske strukturene, bygningene, arkitekturen, kall det hva du vil, og de har ikke gravd ut en eneste av dem. Så vi vet ikke hva de ble bygd for. Vi vet ikke hvorfor de ble bygd. Og dette skriver jeg om, og kommer med noen egne teorier også. Naturligvis, dette er ikke mitt fagfelt. Jeg har konsultert andre historikere og arkeologer, dette er mitt favorittkapittel. Jeg er jo veldig opptatt av norsk historie. Kan du avsløre litt om hva du tenker om disse her strukturerne? Å Gud, bedre. Er programmet langt nok? Da hunerne rammer de germanske rikene så i Ukraina, østgoterne, så sender de folkeslag som biljardkuler inn i Europa. Pling, pling, pling. Alle blir rammet av dette. Men i norsk historie så har vi alltid ment at nei, vi eksporterte folkeslag, vi dro ut til sist med vikingene, mens det var ingen som kom på hjemmebesøk. Men så har vi da disse bygdeborgene, og Andreas Holmsen, den store norske historikeren, han sier jo at dette er kanskje folkeslag på vandring, at fremmede germanere har kommet til Norge, og at det har fortronet seg like skrekkinngydende som det var for engelskmennene da de først møtte vikingene. Spennende. Og så betydde det jo mye for Norge å bli en egen nasjon da. Og det ble jo bygd på kristne verdier, vi la et kristent fundament. Og det har vært veldig viktig dette her med folkestyre og denne enheten som nasjon. Men dette ser vi jo bli stilt spørsmål ved i våre dager, der man hele tiden skal tenke internasjonalt, og man skal tenke overnasjonalt, og det kan nesten bli sett på som moralsk galt å være opptatt av, å være glad for nasjon Norge, eller nasjonalisme blir sett på som negativt. Ja, det er jo, men det er jo så typisk norsk, er det ikke det? Og dette skriver de på lederplass i aviser som heter Nasjonen og Fedrelandsvenn. Nordmenn er kjempepatriotiske. Vi feirer 17. mai med stor finderklem, og det skal vi gjøre. Antinasjonalisme er et elitefenomen i Norge. Og jeg tror at det er bare så enkelt som at man ikke verdsetter det man har. Og så for enkelte mennesker så er det som er i utlandet er alltid litt finere enn det man har hjemme. Gresset er alltid grønnere på den andre siden. Men jeg skriver om, ikke sant, det er et øyeblikk i norsk historie med Håkon Håkonsen som beseirer hertug Skule. Og så begynner
samlingen av Norge til et rike på ordentlig. Med lov skal landet bygges. Håkon Håkonsens sønn Magnus laga bøte. Forholdet til kirken kommer på plass etter skisma til kong Sverre. Og Norge går inn i den nye tid som en av de viktigste landene i Europa. En av de første sanne nasjonalstatene. Samlet fredelig borgerkrigene ligger bak oss. Bergen er en av de viktige store europeiske byene. Norske sendemenn er velkomne ved alle hoff. Mm. Og så, kun 100 år senere, så raser hele greia sammen. Og Norge blir et len under Danmark i 434 år. Og vi skal huske det. At dårlige politiske valg kan koste oss dyrt. Og jeg skriver om dette. Jeg skriver om en borg som heter Valdisholm. Det er ingen som har hørt om den. Den ligger på en holme i Glomma. Det var veldig viktig i de norske borgerkrigene. Og jeg skriver om det merkelige i at hvordan kunne dette landet som står så høyt med Magnus Lagabøte gradvis bli fattigere og fattigere og fattigere og fattigere og mer utarmet til Norge ender opp som et lite populært len i Danmark, og norsk historie blir en bisetting i historien om Danmark. Og dette er noen ting som jeg tror at vi ikke skal glemme. Den friheten vi har, det var mot alle odds. Det at Norge skulle gjenoppstå etter 500 år, det mot alle odds. Og det skal folk huske, at den flaksen vi hadde og de offrene vi gjorde, det er verdt noen ting. Og det at vi nå sitter i, hva de sier er, et av verdens rikeste, et av verdens lykkeligste, et av verdens mest harmoniske land, det er en dyr arv vi har fått, og den skal vi ta vare på. Og jeg tror at man skal mistro disse internasjonalistene som ikke fort nok kan få lagt ned Norge og få det til å gå opp i den siste enheten som de har tenkt opp. Det fellesskapet vi har i Norge er et gammelt fellesskap. Vi har vært her på berget med hverandre ganske lenge. Og jeg tror at vi merker det også. Det er så rart når nordmenn møter hverandre i utlandet. Har ingenting å si om den ene kommer fra Bergen og den andre fra Trøndelag. Nordmenn kommer alltid veldig godt overens. Ja. Veldig spennende å høre, Asle. Og det synes kanskje du som ser på også. Hvis du synes det, så ta og ring inn nå og bestill denne boken Gullbrikkespillet. Da sender du SMS til 2434. Med kodeord, ja, ikke den som kommer opp nå, men du sender det til 2434 med kodeord bok, og så merker du SMS-en med gullbrikke, så skriver du hvor mange du vil ha, navn og adresse, og den koster da 323 kroner, vel verdt penger, og kanskje passelig til en julegave til noen du er glad i, og så kan du også selvfølgelig ringe inn til callsenteret vårt og bestille boken. Da ringer du selvfølgelig til 32 21 13 13. Og tusen takk for at du kom, Asle Toje. Jeg har hatt det så hyggelig her i kveld sammen med deg. Veldig hyggelig å ha deg på besøk her også. Og jeg skulle gjerne vite mer. Jeg tror jeg må lese den boken selv. Så kan vi møtes og diskutere mer. Absolutt. Jeg synes det er veldig spennende. Takk for at du står opp også i de andre mer større mediene i landet. Ja, men du, man skal ikke gjøre forskjell på folk, vet du. Og det var så gildt å være her i dag. Takk så mye. Ja. Takk for at du kom, og da skal vi til callsenteret. Ja, tusen takk skal du ha. Nå sitter jeg her med kveldens fantastiske live-artist, Hans-Erik Groth. Så herlig å høre deg her bak pianoet i kveld. Hyggelig å høre. Ja. Takk skal du ha. Det er veldig sånn salva-musikk når du framføre de gamle, herlige og noen litt nyere sanger? Det som er jeg har fått liv i gave. Jeg hadde ødelagt livet selv for mange år siden, og da har jeg fått lov til å oppleve det at når jeg tør åpne hjertet mitt, når jeg synger og spiller, så berører det mennesker. Det er en sårbar plass, men det er viktig. Mm. Skal vi gi noe, så må vi tør å åpne hjertet. Og da er det sånn at en sang er aldri lik to ganger. Det er ettersom inspirasjon kommer. Når du sier livet ditt var ødelagt, hva innebar det? Fryktelig lang historie dratt i sammen, så var det at den begynte med alkohol veldig tidlig, var veldig usikker på det, og følte seg med komplekser, og ble jo litt tøffere når jeg fikk litt alkohol igjen. Og så ble det band etter hvert, og spilling og reising og mye sånn forskjellig. Og lang historie kort, det endte jo med at jeg fikk en dødsdom i 79, at jeg hadde maks 5 år igjen å leve.
kunne ikke gjøre mer for meg på sykehuset. Da ropte jeg til Jesus og ga livet mitt til han. Og kan ikke forklare det som skjedde, men det bevises vel at noen har tatt feil. Det skulle vært noe maks 84 jeg skulle levd til. Ja. Så jeg har jo livet i gaven, som jeg sier. Det er mange år siden nå. Ja. Og da er det sånn at det er et ønske om å dele det man har fått lov til å oppleve med andre mennesker. Og jeg opplever når jeg spiller og synger, så berører det mennesker. Og jeg har fått til med å oppleve det at mennesker har blitt helbredet når jeg har spilt og synger. Og jeg har vært så mye plaget selv med sykdom gjennom tiden før, så er det et ønske om at Jesus skal kunne få lov til å berøre folka på den måten. Mm. Så det. Hvordan kjenner du dette kallet over livet ditt til musikken og sånn? Hvordan opplever du det at Gud har kalt deg? Ja, jeg har alltid vært glad i musikk. Det har vært veldig mye musikk hjemme også på Moa. Hva skal jeg si? Jeg følte jeg begynte å brenne i meg noen ganger på møter. Hjertet dunket fælt, og jeg ble tørr i munnen, og liksom, akkurat som jeg følte jeg ville opp og spille eller synge noe. Men det var ikke plass til meg i første året, for da hadde jeg noe oppe her som heter hår. Og det var langt ned på ryggen. Oh, ja. Og det var ikke det var ikke populært, og så brukte jeg olabukser. Ja. Nei, da, litt på spissen, men det var ikke plass til meg, for jeg var liksom en villmann i gamle dager. Så på imagen da. Ja. Men gikk det en del år, og så spilte jeg en første platte med Saronsdal, og så begynte det å bli musikkvideoer og sånt, og så ble det mer kjent. Og da opplevde jeg veldig at med de responsene av folk, så opplevde jeg at de opplevde noe gjennom det. Og da følte jeg vel på en måte at det var noe i det, og så har jeg da hatt en del drømmer angående det med sang og musikk da, og kunne dele på den måten. Det er litt av det. Hva slags drømmer har du hatt da? Rett og slett å se at mennesker kan bli berørt av Gud uten at jeg må døtte mine hender på dem og pushe dem eller hva det enn det er, men at Gud kan berøre dem når jeg spiller og synger. Mm. Og det første gangen jeg opplevde, det var i 1987, når jeg spilte på Borg Kristne Senter i Sarpsborg. Da ga jeg ut en ny plate med bare tekster fra Bibel, som jeg hadde brukt i en lang periode med sykdomsgreier, som Gud hadde hjulpet meg gjennom. Som jeg opplevde, han sa, hvis jeg ville bruke verser fra Bibelen, så skulle hun gi meg melodier. Og når jeg spilte den første gangen der, så var det to mennesker som kom frem og fortalte, og ene med migrene, og andre med veldig mavesmerter over lang tid, ble helbredet, de satt og hørte jeg sang det. Så ble det selvfølgelig noe av det jeg drømte om, og at Jesus kan få lov til å ha den friheten, holdt jeg på å si, og møte folk der de er. Så mange ganger så opplever jeg midt i sanger, det jeg synger og spiller, så kommer det kanskje et budskap, jeg synger noe annet. Så er det mange kanskje som ikke reagerer på det, men denne gjelder. De sier, oi, hva var det for noe? Så det er å tørre å være en liten gutt da, og dele hjertet. Der er det. Hva er dine håp og drømmer videre med musikken, og hvordan Gud skal bruke deg? Har du noen visjoner for det? Jeg håper at det kan åpne seg litt mer nå, for nå har jeg fått et veldig bra band. Vi hadde en konsert i Sarpsborg i juni nå. Og da spilte vi på Gleng, altså Kulturhus i Sarpsborg. Og jeg vet ikke om at noen andre har vært der med kun kristen musikk noen gang. Og det er mange ikke-kristne der. Og Kanal 10 kom med TV-bussen sin og filmet det. Så det har også blitt delt etterpå. Og jeg har et ønske om vi kunne kanskje reist noe mer, kanskje en turné eller hva det er for noe. Mm. Og de ønsker det. Pluss har hun gitt ut en ny låt nå i sommer, som heter Are You Ready? Som er litt av svaret hva jeg ønsker om. Er du klar over hva du driver med? Er du klar over at Jesus kommer snart igjen? Altså? Så hør gjerne på den låta. Are You Ready? Den ligger ute på nettet. På Spotify og YouTube. Et ønske om at folk kan våkne og ta imot den fantastiske gave Jesus er. Hvis det sitter noen der ute nå som er i en håpløs situasjon og der livet har gått i stykker og alt går på tverk og de har kanskje gjort masse feil selv, hva vil du si til en sånn person som føler at alt er håpløst? Jeg vil si det opplevde jeg jo, og i tillegg så var det mange mennesker som var flinke til å fortelle meg det, enten jeg spurte om eller ei, og det trykket meg ned. Men resultatet jeg vil si er at hadde jeg visst hvem Jesus er, hadde jeg alltid tilhørt ham. Men takk og lov, for jeg fikk lov til å komme inn til det. Og jeg vil si det, sliter du med ting, han har skapt det, han har vevd det i mors liv, han er fullkommen, han kan hjelpe deg med alle ting. Han har hjulpet meg med så mange ting, så jeg kunne skrive svær bok om det. Så han er svaret på alle våre lengsler. Det er det jeg vil si. Fantastisk, og fantastisk å ha deg her i kveld, fantastisk med all den musikken som du har gitt til oss og seerne.
Nå skal du få sette deg på pianokrakken. Mm-hmm. Og så skal vi bare si takk for i kveld. Følg med på Live fra Bergen etter at vi er ferdig her. Men nå, vær så god, Miriam og Svein. Det er vanskelig å justere seg fra 3 til 2 timer sending. Ja, det er altså.